Christmas comes all again. Ja, hva skal jeg gjøre? Endelig har vi fått oss lura, og jeg klarer ikke det. Det en litt traumatisk opplevelse på Gardermoen. Det jo en historie i seg selv, det skal vi ikke ta på. Men nå vet du virkelig. Ja, hva mål i år? Det å ha en fantastisk tur, mest mulig øvrig. Mye moro. Si det. Vi tar på å bli eldre. Ja. Det blir kult. Hvilket nummer har du? Har du på baggage tracing? Det ligger en lapp her. Har dere kommet nå, eller? Nei. Vinsen og drar vi og kjøper navn, da. Åh, sitter vi og har plass til å fly vårt. I Selta går det, det som var sintest. Nei, det uten ansvar. Lufthansa. Her er da transporthjelpemidlet vårt gjennom turen. Det sånn på denne reisen at det faste plasser. Hvis du prøver å bytte plass, så får du på en måte en skikkelig refs. Den kunstneriske videoprodusenten har nå satt seg helt på passasjersetet. Sjåføren broderen. Og slott nummer 1 i baksetet, det han prestasjonsavhengige Frode, som i bobla si. Så det Jørn og Knut som sitter bak her. Fast plass i baksetet. Kunnen er Knut. Og Kristensen. Hallo. Tåret på Seiseralen, det snø og tåka i vei. Det ikke for meg. For den første delen som står her. Scener i filmen sin. Nå han inne i rommet. Inne i hullet. Stensrud på det. Hvor langt har du kommet, Erik? Jeg kom med smørning på de andre siden, så kom jeg der på. Ja. Det er bra, eller? Ja.
så ikke ut som Jost da han fikk de svar han ville ha, men... Ok, Mara. Telle opp noen ganger på. For en fantastisk dag. Da tror jeg en av de fineste skiturene jeg har hatt etter. Hæ? Det var så herlig. Ikke for å være så skudig, Nymark. Klær jeg ikke. Du I konkurransebobla, så du kunne bare ete, og så bare spise. Og det som en stor begivenhet med nå at Steinar har bestemt seg for å gå I morgen, det alle glad for. På hans vegne. Det klapper vi inn. Jeg vil gjerne ha to ord med I laget. Jørn rookie, første reiskur. Erik årets sjåfør, og gjør den jobben helt fantastisk. Og alle har en fortjent litt mat. Nå vi da inne I teltet, du vet, før halvtime før start. Det yrer liv, det minus tre, og vi gleder oss til en fantastisk dag på ski. Rett før start, det kvarter til vi skal gå. Litt lett snø, to minus. Helt topp forhold, sola titter snart frem. Are you happy? Little gut. Yeah, I think so. Det var bedre, Frode, ikke ha det der alvorlige drømme. Du fornøyd? Ja, jeg fornøyd. En skål, ja. Hva var det tida? Nei, de har ikke peiling på. Den jo rundt 7 timer. Du har ikke sett Jørn, eller? 7 timer. Det stil. Gratulerer. Ja, det bra. Ja, ja. Det fin tur. Ja, var det. Det var litt dårlig løp for noen sted, da. Det var jo ikke en ting. Da var det is, jo. Ja, så man endelig voksen, søvnløs om natta og bevisstløs om dagen.